Nå har vi fått definert og etablert det her rådet, så det som gjenstår er jo selvfølgelig å sørge for at det blir en systematisk innsats over tid. Det er det vi tror vil bidra til at vi faktisk når fram på ekte og blir en døråpner for mange. Og så vil jo vi da si at du kan også bli en døråpner, for hvis du trenger hjelp til å komme i gang, så sjekk ut de her endringsagentene våre. Og de skal du få møte i flere sammenhenger. Ta gjerne kontakt direkte med deg, eller med andre som du synes trenger å bli hørt og sett i norsk musikkbransje. Åpne hus, som du ser på nå, det er en serie med kurs og foredrag som Music Norway holdt på med i 7 år. Cirka annet på måned så er det enten hjemme hos oss på Soliflas, eller hjemme hos deg, sånn som vi gjør det akkurat nå, digitalt eller i en strøm. Og vi trekker opp sentrale spørsmål som vi og bransjen er og burde være opptatt av. I dagens samtale så skal du få møte 3 av våre endringsagenter og prosjektlederen vår for mangfoldssatsinga, Einar Eidsvåg, og det hele det skal ledes av Rosa Taslimi. Rosa, taking is over. Takk skal du ha, Katrine. Velkommen dere. Jeg heter Rosa Taslimi og har blitt satt i rollen som koordinator for endringsagentene. Med oss har vi Johanna Alem, som er Head of Event og Promotion i Universal Music Norway, Norge. Og så har vi Samsaya Sharma, artist, låtskriver, komponist med 16 års erfaring. Jobber som styremedlem i NOPA og MØST og sitter med en mangfoldssertifisering. Så har vi Einar Eidsvåg, vår prosjektleder på Music Norway, som har startet dette hele. Jeg starter bare med å spørre hva motivasjonen bak endringsagentene var for Music Norway. Hvorfor startet dere dette? Startet i desember i fjor, hvor Katrine kommer med et papir hvor CV-en til Amira Mushtaq, som også er en del av endringsagentene, er på et stykke papir. Katrine sier hun her, hun burde vi visst om. Hva er grunnen til at vi ikke vet om henne? Og så satte vi oss i en gruppe og liksom så på, fant ut at det er jo mange der ute vi ikke når. Og så kom tanken videre, det er mange der ute som kanskje ikke vet at vi er til også for de. Og så fant vi ut at vi skal samle en gruppe mennesker som nå er blitt endringsagentene, for å se på dette med flerkulturelt mangfold i musikkbransjen. Og så møttes vi da via kontakt til de regionale kompetansesentrene, som er Brak, Tempo, Surf, flere andre aktører som er liksom fordelt over hele landet. Ba om innspill fra de. Vi endte opp med en bergenser, Godfrey. Ellers er stort sett de fleste Oslo-basert. Og så har vi sittet sammen nå siden februar for å bli klokere på hva vi kan gjøre, men også hva bransjen kan gjøre for å øke mangfoldet. Og at alle skal føle seg inkludert og velkommen, og at det finnes muligheter, ikke minst, i musikkbransjen. Ja, ikke sant? Kjempebra. Vi ser jo, musikkbransjen kan jo like å se seg selv som åpen og tolerant. Johanna, hva tenker du om det? Er den det? Jeg kan jo ta noen eksempler. Hvis jeg skal snakke på vegne av min egen arbeidsplass, så skal man ikke se så langt, eller man skal ikke gå så langt tilbake til den dagen vi ikke hadde en med utenlandsk opprinnelse i Universal Music. Min kollega Manbir var den aller første ikke-etnisk norske ansatte, og han begynte for 5 år siden. Og så var det meg som begynte for 2 år siden, cirka, som jeg tror var den aller første afrikanske kvinnen i et major label i Norge, eller personen. Jeg så på en måte ingen som lignet på meg selv, eller som jeg kunne ha som en rollemodell. Men det var mange i utlandet, bare ingen her hjemme. Da var det for det meste gutta, på en måte. Og det henger jo ikke helt på grei. Og så er det jo en annen ting som jeg skal komme litt tilbake til senere, hva det er, men vi jobber intenst med å lande en konsert med et sterkt budskap, og som er faglig forankret, da, som tar for seg strukturell rasisme. Og akkurat det har vært en lang prosess med mange pitcher,
Og selv når man sitter med verdens største plateselskap i ryggen, så møter man motstand, og det er et problem. Jeg personlig er ikke så overrasket, men mine kollegaer har fått en liten reality check underveis da. Så det har vært en læringsprosess på godt og vondt. Jeg vil jo si at ting er bedre nå, men det er liksom visse hendelser og ting som gjør det veldig tydelig at vi har en lang vei å gå fremdeles. Ikke sant. Bare før jeg glemmer det, en ting jeg har glemt å si, er at hvis dere som ser på har noen spørsmål, så skriv det i Q&A, ikke chatten, men Q&A. Så på slutten av samtalen her, så skal vi se hvilke spørsmål vi kan se på og svare på. Men ja, Johanna, super svar. Samsaya, du har jo kanskje litt tanker rundt det du også? Ja, jeg tenker at jeg tror musikkbransjen tenker sånn, eller ser på seg selv som åpne organ, fordi det er den kunnskapen de sitter på. Altså det er såpass de ser og forstår akkurat nå, da. Så det handler om det perspektivet, at de mangler noen perspektiv, rett og slett. Så det er en av grunnen til at jeg tror hvorfor de tror at de er åpne og tolerante. Ja, og så her i endringsagentene, så, som vi har, Katrine sa veldig fint, så snakker vi om flerkulturell mangfold. Mm. Det er jo mye annet også. Ordet mangfold har jo kanskje blitt et sånt litt tomt ord, som har blitt litt utydelig og blitt litt visket bort. Kan vi snakke litt om hva det egentlig står for? Da kan vi starte med deg, Einar. Hva tenker du? Mangfold, ja. Det er utrolig stort begrep, og det står kanskje i fare for å miste sitt innhold også, fordi man snakker om det øst og vest uten egentlig å dvele over hva som ligger i betydning mangfold. Men mangfold, slik jeg ser det, handler jo om at alle er like, altså selv om vi er ulike, så er alle like. For å si det veldig sånn generelt. Og også å kunne romme ulikhet. Altså at det er plass til mangfold, ikke bare i kraft av å telle antall kvinner eller etniske minoriteter eller flerkulturelle. Men ja, jeg sender ballen videre nå, men jeg har mye ja. Jeg kunne sagt om mangfold. Ja, hvordan er det ordet for deg, som sa ja? Altså, vi er jo alle en del av mangfoldet, samtidig som vi har et mangfold i, altså, vi er, har et mangfold i oss. Så det er liksom det synlige, og så er det det usynlige. Og du kan, hvis man vil gjøre det litt enklere, så kan man tenke litt på et sånt isfjell da, i havet, for du ser liksom toppen, men hva er det du ikke ser? Og jeg tror at det handler, eller jeg vet at det handler om å se hele mennesket, og sammensetningen av forskjellene. Og når man gjør det først i seg selv, og bevisstgjør seg at, ok, jeg er jo ikke bare av utseende liksom en indisk kvinne, liksom, det første du ser i meg, det er så mye mer med meg, du vet kanskje ikke liksom om man, hva slags liv man har hatt, eller hva man har av utdannelse, og hvor man har oppvokst, så det er liksom hele det spektret kommer inn, så når man gjør seg selv i hvert fall klar over sitt eget mangfold, så er man i hvert fall lettere for å forstå og se et større mangfold i samfunnet også. Ja. Johanna, er du... Ja, altså i mine øyne så handler det jo om altså rent konkret da, farger, fasonger, kjønn, legninger, aldersgrupper, og jeg tenker på en måte, jeg tenker alltid mangfold, det er på en måte installert i meg, jeg prøver alltid å gjøre det som er i min makt for å øke mangfold rundt meg, og for å åpne dører for andre, da. Og derfor synes jeg også endringsagenten er så et viktig tiltak for å kunne fortsette med det arbeidet. Og da, noen eksempler på det er liksom, jeg tenker alltid mangfold når vi skal booke ja, stylister, dansere, glam team, foto, film, regissører, interns, DJ, før da man kunne ha events, og liksom et aktivt første steg man kan ta er liksom ta et steg tilbake, observer menneskene rundt deg, se om alle ser like ut og har de samme meningene og det samme nettverket, så har man jo et problem da, i mine øyne. Når man havner ikke, etter min mening, i toppskiktet som en vellykka bedrift om alle liksom
representerer det samme, da, hvis man skal si det sånn. Og det er veldig viktig at man speiler forbrukerne og speiler samfunnet. Man får bedre ideer, større målgrupper. Kampanjen la nylig ut en artikkel om et PR-byrå som anonymiserte sine søkere som et resultat av mangfoldsdebatten. Det synes jeg var dritbra. Det burde nesten vært obligatorisk, spør du meg. Enten det eller kvotering. Jeg synes begge deler funker. Det er ren matematikk i mine øyne. Er du i minus, så må du fylle på lagret. Rett og slett. Og så er det jo to sider av saken. Da. Det ene er jo at man skal åpne for en rettferdig, åpen, inkluderende bransje, og rett og slett gjøre det som er etisk riktig. Og så er det andre aspektet da, som er litt mer kynisk, men det handler om å gjøre det som er smart, rett og slett. Det er dumt å ikke ha mangfold i en bedrift, spesielt i musikkbransjen. Man vil i mye større grad lykkes med variasjon blant ansatte. Da. Og hvis det er vanskelig for noen av dere som ser på, ring en av oss. Så kan vi hjelpe dere å nå ut i det nettverket du trenger. Da. Jeg er så enig. Og det med å tenke inn, altså Bråtens, ikke at det var med musikkbransjer, men da de skulle lansere seg om dagen, så er det bare 4-5 menn som står der. Og så blir det påpekt at hvor er kvinner eller mangfold? Så, oi, da har vi ikke tenkt på at vi jobber med saken. Mm. Og så ansetter de en leder, og så er det en kvinne, ikke sant? Altså det må inn som en sånn ryggmaksrefleks, da. Akkurat som du blåser ut stearinlyset før du legger deg. Akkurat som du skruer av kaffetakteren og skruer av ovnen. Mm. Så må du liksom ta det der skrittet tilbake som du snakker om, Johanna. Og så vil jeg bare si litt om det toleranse og musikkbransjen. Nei, det er masse... vi har lang, lang vei å gå, spør du meg. Jeg tror mye hviler på at musikken er eksperimentell og åpen og mangfoldig i seg selv. Så man ser ikke på bransjen og strukturene. Og det er vi nødt til å ta et mer ordentlig titt på. Det har jeg sett liksom, fra både arrangørfronten til bransjeleddet til organisasjoner. Det gjelder over de fleste bolker. Ja. Da går jeg videre til neste. Sema. Det eller vil Sam si noe? Sam? Hva sa du? Vil du si noe? Ja, jeg egentlig er ganske enig med begge deres betraktninger der. Og som sagt, det er 100% at man må virkelig være klar over hva er du selv. Og da ser du fort liksom, hva som mangler i hvis du føler at bare du alene kan ikke være hele mangfoldet på en måte. Samtidig som og den bedriftsgjøringen som forekommer der er veldig viktig. Da. Så rett og slett så er det egentlig godt sagt allerede. Supert. Du har en mangfoldssertifisering fra SEMA, som sitter med en forskningsbasert spesialkompetanse. Hvordan er dette nyttig for deg når det kommer til mangfoldsarbeidet? Det har jo vært nyttig med bevisstgjøringen, samtidig som å få verktøy, da, som, altså, å faktisk lære konkret hvordan å lede mangfoldet mot de tiltenkte målene som vi har som organisasjon. Det er veldig viktig å kunne knytte liksom mangfoldet til kompetanse og da til hva vi har tenkt å oppnå. Så det har vært veldig bra for oss å få gjort det og få den tilgangen og lære å da jeg har liksom lært å kunne sette liksom det inn i en sånn inn i vår, hva er det som er vårt formål, og hva er det vi står for, og så tenke hva er det vi mangler og ikke ser og ikke har i organisasjonen vår nå, da. Så knytte det opp mot formålet vårt, og jobbe derifra, sånne konkrete verktøy. Ja, det er jo kjempefint. Jeg tenker også litt med det at fra barn så blir du jo veldig bevisst på at du er mangfoldig. Du har en annen bakgrunn, og automatisk tenker folk at du sitter med en kompetanse. Så det å få verktøy til å kunne bruke... Det var jo veldig viktig, sånn at det ikke bare ble lagt på at man faktisk, at man tenker med en gang etnisk eller flerkulturell bakgrunn, så tenker man at, oi, da kan du alt om for eksempel med meg da, India. Men det er ikke nødvendigvis det jeg kan og har av kompetanse, men jeg har masse annen kompetanse, og kunne kartlegge det og være klar over det som organisasjon og se mennesker i den helheten er veldig viktig, og det ble bevisst gjort med sertifiseringen. Så vi kunne ta liksom, se hvordan vi skulle gå til verks i hva som vi hadde allerede, og hva vi manglet. Ja. Og Einar, du har jo
startet på denne sertifiseringen, og som prosjektleder, ser du at det blir noen forandring med måten du jobber på? At det kan være noe utbytte av det her, da? Ja, ja, fordi man kommer forbi det der, det er veldig lett å tenke tall og kvotering, og så stopper man der. Men da er man bare, det er bra det, men da er man på mange måter bare så vidt begynt. Målet må jo være å komme dit hvor man skal slippe å skulle telle. Og så er det jo sånn å få vite, altså for liksom, det blir veldig lett svulstig og veldig stort tema her. Og kanskje frykt for å tolke meg som hvit mann 42, redd for å tolke feil. Men det kaster meg inn i det rommet der og liksom får økt min empiri rundt det. Og så er det det som Johanna er inne på også, som er at tallet refereres hvertfall i boka til Unn Lovlin, som har det kurset, mangfoldsrekrutteringskurset, at har man økt andelen av kvinner, eller altså kvinner og menn sammen, så kan man øke omsetningen med 15%. Og klarer man å liksom mangfoldslede en organisasjon eller virksomhet, så kan det øke med liksom 35%, er påstanden. Så hvis man klarer liksom å utnytte mangfoldet, altså tenke likhet, men allikevel utnytte de forskjellige ulikhetene som er i oss alle, altså jeg også kommer jo med et mangfold, med min bakgrunn og min oppvekst, så klarer man å liksom utnytte potensial, altså det er så svaskelig at det der, klarer man å utnytte potensialet i individene, så kommer man veldig, veldig lang vei. Ja, sånn ser jeg. Jeg tror det er veldig viktig, for jeg tror vi må tenke litt på at det er visse, vi må vite at det er flere mangfold vi er ute etter, som Johanna også nevnte tidligere, det er skjønn, det er alder, det er seksuell legning, det er etnisitet, og liksom hvilket mangfold er det du sitter med og har, og hva er det du ikke ser, og det er egentlig den sertifiseringen er veldig god på, at du får den bevisstgjøringen som leder, og så at du kan benytte deg og finne, og gå systemisk til verks da, og finne ut hvor er det vi må gjøre endringer for å, og hva er det vi mangler og hva er det vi trenger å ha. Og selvfølgelig er det knyttet til oppgaveløsning og hva man skal gjennomføre til slutt og få resultater. Og det ble sagt så bra i starten at selvfølgelig blir du bedre, du leverer bedre hvis du kan se hele mangfoldet i samfunnet og se til de tingene som trengs da, der ute. Og hvis du bare levererer til en viss gruppe, så når du jo ikke alle. Nei, man gjør ikke det. Einar, vi har jo snakket litt, brukt noen ord som blindsoner og fargevasking, som kan oppstå ved, hva skal jeg si, telling da, av mangfold, som er noe som er veldig vanskelig, og er det mulig? Det er jo noen gråsoner der. Hva er det som er, hvordan kan man unngå det? Greier man å unngå det? Godt spørsmål. Men vi kommer jo alle med en kognitiv bias og ser det utenfor oss selv hele tiden, så det kan lett oppstå blindsoner. For eksempel, la oss si en bedrift skal nå ansette folk med flerkulturell bakgrunn. Og så tenker de bare at, ja, altså, inn med deg, nå skal du jobbe her. Men så er ikke arbeidsplassen tilpasset til at du skal føle deg hjemme der, for du må assimileres, eller så går det ikke. Assimileres betyr at du må hvitvaskes da. Og der har vært også fargevasking. Man har tenkt på grønnvasking, snakker man om nå, ikke sant? At man skal miljøsertifiseres og tenke miljøer, og det må skrives, de står i årboka om det og sånne ting. Sånn der har begrepet fargevasking, som går bare sånn, ei, fader, vi må jobbe med mangfold. Ok, vi bare tar en quick fix og fikser det her. Og så teller man det inn, og så bare, ja, målet er nådd. Og så er man ikke kommet lenger enn det, men det er da liksom, sånn jeg ser det, så er det da jobben begynner. For eksempel, det har vært veldig viktig for oss i etableringen av endringsagentene å skape et trygt rom med dere, for eksempel. Altså, det kommer vi kanskje tilbake til senere, men at agendaen har vært egentlig å bruke tid for å finne ut av utfordringer og løsninger. Det kunne vært fristende, eller kan være fristende, om vi hadde på en måte bare etablert endringsagentene, hørt, notert masse mens dere prater, og så hadde vi etnisk hvite nordmenn gått og satt prosjektene ut til livs, ikke sant? Det ville vært en katastrofe for meg. Derfor er det viktig for oss, for eksempel i endringsagentene, at dere initierer prosjektene, dere får mulighet til å jobbe på prosjektene, og vi vil liksom bruke dere inn i Music Norway.
Ja, fordi neste spørsmål det ble veldig mye svar på... Ja, for neste punkt er jo trykkrom, akkurat det med trykkrom. Vi kan jo ikke si at når vi kom inn I endringsagentene, vi var jo ikke sikre på hva det kom til å bli. Men det som man opplevde over tid, at det ble det trygge rommet. Og hvor viktig det har vært, kanskje. Men, så det ønsker man jo gjerne at skal gå ut til flere. Men Samsaya, hva tenker du rundt det? Hvordan skaper vi det for flere? Og hvorfor er behovet der? Hvorfor er det så viktig? Det veldig viktig å bli tatt på alvor, først og fremst. Det mange der ute med masse erfaring nå. Og det det folk vil fram til. Vi må ha de perspektivene, vi må ha de stemmene. Så jeg tror det veldig viktig at alle som jobber hvor de jobber, sånn som vi jobber I forskjellige organisasjoner, hvordan vi tenker når vi skal liksom invitere og tenke at vi kan være døråpnere da, og gjøre den innsatsen og skape det rommet. Så jeg tror det veldig viktig å se litt, hvor står jeg? Hva kan jeg gjøre? For jeg tror alle tenker sånn, jeg må, eller dette ikke noe jeg kan gjøre noe med, men du kan faktisk. Jeg vet det selv, utifra min egen erfaring, at det må stoppe opp og se litt, hva har jeg mulighet til å bidra med her? Og om det for å liksom begynne med å si noe som vanskelig selv, trene seg opp til å skjønne at jeg vet at det skitt, det koster meg mye, men jeg trenger å gjøre dette nå. Det skaper jo en litt sånn følelse av, ok, jeg tørte å si noe, da begynner kanskje noen andre å føle at de kan gjøre det. Så den ærligheten skaper den situasjonen der du kan komme inn I et rom, der alle, du kjenner de rundt deg, og du vet at du vil bli tatt på alvor, du blir sett, og du blir hørt. Jeg tror det liksom de nøkkelordene som jeg synes viktige I en sånn setting, der vil det ha med det trygge rommet å gjøre. Ja, Johanna. Sorry. Jeg helt enig I alt du sa. Det handler jo om åpne samtaler. At man kan ha ulike åpne dialoger, og man kan ha ulike perspektiver på ting, og det helt greit. Det lov, på en måte. Og man må kunne lære av hverandre. Bare legge til en ting der, det handler om også om man ledere, folk som kan se folk I som har maktposisjoner og I privilegerte situasjon, der de kan se at ok, høre på hva den andre sier, ikke alltid tro at det du selv ser det eneste som det rette, ha rom for det, det tror jeg veldig viktig nå, for det mange som kommer fram nå og forteller om ganske vonde og vanskelige opplevelser I yrkelivet sitt og I hvordan det har vært å vokse opp og du kan tenke deg selv at hvis du har opplevd så mange utfordringer I oppveksten din så skal det veldig mye til før du tenker at ja, der vil noen ha meg eller der jeg velkommen så jeg tror det er disse tingene, det disse alvorlige hendelsene som man dealer med I lengden som veldig mange, som jeg tror vi først nå har begynt å oppdage, for det I avisene litt mer og det folk som har tørt å stå fram over lengre tid, altså dette generasjonsarbeid Så jeg tenker at da har det liksom da åpnet opp en dør der til den og det litt deilig at vi kan faktisk snakke om det her. Vi kan sitte her nå og ha en Zoom-prat om dette og hvordan vi skal bidra til endring I det. Og det tror jeg det har vært de viktigste stegene da I dette trygge rommet da, å skape trygge rom. Ja, jeg kan også føye til at det vår normale det blir jo normalisert å undertrykke og ikke snakke om det. Og den tilliten som faktisk samfunnet må være klar for å gjøre altså gi rom og tid til at folk kan bli komfortable og jobbe mot de mønstrene som vi har lært oss til å tilpasse oss da for å beskytte oss selv på en eller annen måte så enig jeg så på nyheten av dagen da det Jan Bøhler og Vedum som står ute I Lørenskog og vil ha gjengpoliti og det så staget sak de står liksom på Egon og Lørenskog og så står Jan Bøhler der så kom de med gønnerne og holdt på fordi, så de ville ha gjengpoliti og det liksom sånn det I saken blir ikke sett på noen annen side det bare de som vil ha gjengpoliti som med på å stigmatisere som jeg mener helt feil vei å starte altså det så grunnleggende det så mye jeg ser som med på å underbygge det og ikke opprette tryktom hvis du kan utvide liksom definisjonen av tryktom da Så jeg ser det hele tiden, og I Norge så har vi en unik mulighet med så heldig vi med alle disse råvarene våre, at vi kan virkelig ta tak I dette her og gjøre noe med det, men da må det gjøres riktig, det kan ikke gjøres ved å ikke skape trygg rom. Ja, som sa jeg, skulle du si noe mer? Ja, jeg tror det derfor det så viktig med sertifisering for mange ledere, for at man må ha den selvinsikten og selvtilliten til å kunne si I et rom liksom at først se litt, ok, tørre å si når man synes det vanskelig selv. For jeg merker at det, I hvert fall når jeg vokste opp, så følte jeg
veldig på det. Jeg ser det litt nå, at folk redde for å si når de ikke vet en ting. De hevder å vite alt. Det ok å ikke vite alt. Det jo derfor det bra at vi flere, og vi kan ta inn en ekspert på dette her, eller undersøke. Og ofte føler jeg at når man setter opp programmer, når man setter opp festivaler eller ting, så kan man høre de svarene om at ja, men det fantes ikke, eller det eksisterer ikke. Og det nettopp det å gjøre den researchen og finne ut, det så mange med høy kompetanse der ute nå, så nå føles det som veldig svake svar når folk ikke kan ta det inn. Så jeg tror det viktig at folk blir bevisste på det og jobber med det altså. Absolutt. Da skal vi gå litt videre til musikkbransjen vår. Når man hører at organisasjoner skal jobbe med mangfold, så det litt vanskelig å vite hva de arbeider med. Har dere noen konkrete tiltak eller ting man kan ta tak i? Johanna, dere har jo startet et arbeid på Universal. Har du lyst til å snakke litt om det? Ja, vi har jo inne i en tid hvor det blir enda viktigere med økt kunnskap og forståelse og det å bare bli opplyst egentlig om strukturell rasisme og forskjellsbehandling og kulturforskjeller og profilering, alle disse tingene. Det blir også enda viktigere å utnytte sin proposisjon da, og sine privilegier til å gjøre de endringene man anser som nødvendig for å kunne gjøre en forskjell. Og jeg veldig heldig som jobber i en bedrift som anerkjenner at man faktisk profiterer av svart musikk, man lever av svart musikk. Men at man også aktivt vil gå inn og gjøre en endring. Så ja, spesielt i disse tidene da, når vi har makt og ressurser til det. Altså ikke bare snakk og svarte firkanter på sosiale medier på Blackout Tuesday, men også følge det opp med konkrete tiltak. Så jeg med i en liten intern gruppe i Universal som jobber med inkludering og mangfold, både eksternt og internt. Som et følge av denne globale UMG Task Force som ble startet i juni. Så vi har vår egen lille lokale versjon med 4 personer. Så ja, jeg kan jo ramse opp noen av de tingene vi jobber med. Det den konserten som jeg kjapt var innom i stad, som vi vil arrangere en konsert med et sterkt budskap som faglig forankret. I å ta for seg strukturell rasisme, som da vil være en holdningskampanje. Vi vil da bort fra liksom ekkokammeret, og vi vil nå bredere ut, vi vil nå ut til flere enn de som vanligvis engasjerer seg i disse problemstillingene. Og vi har slått det sammen med Sony og Warner Music, så vi er ikke avhengig av en annen partner heller, så det skal skje. Det har bare vært en liten prosess, men det kommer til å skje. En annen ting jo at vi Universal har jobbet med Sterling for integrering. Sterling heter det vel på Tøyen. Både i form av donasjon, bidrag med arbeidskraft og ressurser, og vi skal også arrangere et prosjekt med de til våren. Og så har vi jo Bjørn Rokstad, direktøren i Universal Music, som aktivt jobber med å få mer mangfold inn i ulike styreverv og jury, litt sånn som du gjør, Einar. Som et godt eksempel på det å bruke sin makt og sin posisjon til å bidra til endring. Og rett og slett være en døråpner. Og i lys av at det så viktig med opplysning og education og øke forståelse, så har vi også in-house hyrt på Black History Month Norway-lederen Ida Evita de Leon. Og hennes far, som lederen i OMOD, som da organisasjon mot offentlig diskriminering, til å holde et foredrag for oss i Universal Music. Bare rett og slett lære oss litt mer. Et annet eksempel interns. Vi har tidligere kun hatt interns som representerer samme bakgrunn, samme skoler, og for å gjøre bransjen litt mer inkluderende, så ønsker vi da å åpne dører for andre typer mennesker med annen bakgrunn, nettverk, erfaringsgrunnlag og kunnskap, og det handler bare rett og slett om å gi folk, eller gi andre typer mennesker som kanskje ikke har hatt det før, muligheten med en vei inn da, i norsk musikkbransje. Og så, ja, sist men ikke minst, rasisme i Norge. Dere som ser på har kanskje fått med dere den Instagram-kontoen. Rasisme, altså understrek i Norge, ikke punktum.
Vi skal gjøre et veldig spennende samarbeid med de. Ja, så det er noen av de tingene. Wow, det er kjempemange tiltak. Skikkelig rått. Wow. Veldig gøy. Ja. Som Saya, du jobber som styremedlem i NOPA. Der jobber du med mangfold. Vil du si noe videre om arbeidet ditt der? Ja, vi har jobbet med det i snart litt over 2 år nå. Vi også forsto det veldig kjapt at dette er ikke noe som gjøres over natta, så det må gjøres systematisk. Og det første vi gjorde var at jeg og administrerende leder Tine Tangestuen tok sertifisering i mangfoldledelse hos Sima AS da. Og så satt opp noen tiltak med den kompetansen vi fikk derfra. Og da har vi hatt interne workshops og seminarer for styre og tillitsvalgte med Levlin Riel Brenna. Og så har vi faktisk endret vedtektene for å få inn mangfoldsperspektivet. Vi har mangfold og likestilling som et eget punkt i vårt politiske program. Vi jobber med en NOPA-håndbok med instrukser og retningslinjer og med vår mangfoldspolicy der. Og så holder vi på med en mangfoldskartlegging i våre styrende organer. Fordi det er der beslutninger tas. Det er veldig viktig å fremheve, synes jeg. Og også for de som følger med oss og ser og er medlemmer blant annet, så vil man se at vi har vært mye mer bevisste på både hvem vi booker og hvordan vi kommuniserer vårt program. Og målet er jo å internalisere og liksom ha den som en ryggmargsrefleks, dette mangfoldsperspektivet i hele organisasjonen. Og da må vi huske at, ikke sant, nå snakker vi om flerkulturelt mangfold, som vi har snakket om mye i dag, for det er veldig viktig å gjøre. Og så er det jo alle disse andre som vi må også få med oss. Så det er veldig viktig å ha den kompetansen, og det er viktig uavhengig om jeg sitter og gjør den jobben, eller om det er Einar, eller om det er en annen. Så ikke sant, det skal ikke være sånn at jeg må være oppvokst på Oslo Øst, og liksom derfor så kan jeg jobbe med dette her. Det er veldig viktig å kunne se hele det spektret, så jeg tror, jeg vil bare understreke at det har betydd veldig mye med den kompetansen og forståelsen av hva det innebærer å sette opp et systematisk, for ikke sant, vi skal jobbe mot rasisme som har foregått i flere generasjoner, og liksom BLM, hele situasjonen nå med covid. Vi ser at det å lære å forstå hvordan andre egentlig har det, og hva som foregår, og høre, og være villig til å høre det vi kanskje ikke selv ser, er liksom nøkkelen til å skape disse samtalene, og så se tilbake på, hva er det vi gjør? Hvem snakker vi med? Hva har vi fått til hittil? Og så sette opp de, som vi synes er spennende nå, etter kartleggingen, kunne sette sammen opp denne mangfoldspolicyen, og gå til verks på liksom konkret, ikke bare utifra magefølelsen, men faktisk hva vi ser at vi mangler. Hvem er det vi må ringe? Hvem er det vi skal ta inn? Da blir det veldig spennende å gjøre det. Kult. Det er det, Simon. Ja. Ja. Veldig mye av det som Saya sier, jobber vi jo med endringsagenten og innad i Music Norway, men det med å få inn dere og andre inn i maktrom er veldig viktig. Altså jury, styrer, fagjurier når det kommer til å dele ut penger. Vi er også nødt til å se på språket vårt. Altså en ting er å si, hei, følger dere ikke med, vi er her for alle, men vi må kanskje endre noe på hvordan vi formulerer oss i ting, og få et utenifra blikk på hvordan vi formulerer oss. Og så er det å få til prosjektet, og få til en offentlig samtale, tror jeg også er veldig viktig. Altså noe som vi gjør nå. Men ikke bare one-off, men liksom holde det varmt da. For det er, nå er det en bølge, selvfølgelig. Jeg er sånn, vi må hoppe på denne bølgen her. Men det skal fortsette å være bølger. Det skal bli ringere. Det er generasjons. Og det skal føre til en reell endring da. Så det er bare å jobbe konsekvent med det, og ikke tenke at nå er det gjort, nå er det inne i årsrapporten, nå er det der, ferdig. Det er en kontinuerlig prosess der da. Og så synes jeg en av de viktige tingene også er å se og anerkjenne de som da har gjort arbeidet opp til nå også, for det er liksom hvorfor er det vi sitter og har den diskusjonen, ikke sant? Det er også veldig viktig i den prosessen. Så. Ja. Spelmann fjernet kategorien urban i år, og fikk i stedet for egne kategorier for hiphop, og så R&B og soul. Hvilken betydning har dette, og hva var det som gjorde dette så problematisk tidligere, Johanna? Jeg prøver å holde dette kort og konsist. Nei, da kjør på. Jeg kan jo si at betegnelsen urban, det er et litt sånn merkelig begrep som samler, i hvert fall i denne setningen, som samler en rekke
ulike genre, som regel svart musikk, under en paraply. Jeg ser på det som stigmatiserende, fordi at svart musikk er så mye mer enn bare en sjanger eller en samle, ja, betegnelse da. Ja, og noe av det som ble klassifisert som urban burde jo kanskje hørt hjemme under pop, for eksempel. Mest, ja. Og man ser det jo på listene, man ser det på topplistene. Det er jo musikken som regjerer i Norge som er mainstream og som er pop. Det er i stor grad svart musikk, og disse artistene som kunne falle inn under urban-kategorien før. Rap, hiphop, ja, du har jo Pop Smoke, 24K, Golden, Don Toliver, Gunna, Lil Baby, og så videre. 21 Savage, Travis Scott. Alle disse som, ja, det er et rett og slett et utdatert begrep egentlig, som, ja, jeg har aldri vært fan av det. Det som er bra at det ble endret nå da, for Spellemann, er jo at det er ja, i hvert fall to fantastiske sjangre som fortjener å skinne på hver sin kant da, og ikke må konkurrere med hverandre. Ja, det er jo synd at et uttrykk skal låse noen utøvere bare til å holde seg der, mens det er noen som faktisk har valget å være hva som helst, og det er litt viktig hva vi oppdrar den nye generasjonen til å se på seg selv som, og hvis de konstant bare ser at du, jeg skal være urban, og det er det jeg får beskjed om at jeg er, utifra bare hvordan jeg ser ut, så er det ufattelig urettferdig, så det er veldig bra at det har blitt fjernet. Ja, det er jo egentlig fin segue over til neste, som er med tanke på artister som blir plassert i kategorier basert på utseende, fremfor musikken de skaper. Du har vært artist lenge, som sa jeg. Hva er dine tanker rundt dette? Altså de avgrensningene som skjer der. Hvem er det som har ansvar til å ta tak, egentlig? Big question. Big question. Big question. Men jeg skal si sånn her at jeg vil si at, ja, jeg har holdt på lenge, så jeg vil si at noe som jeg opplevde i starten, som har vært, som satt jo veldig dype spor, ikke sant? Det som var i tidligfasen for meg, som satte noen rammer for meg, for hva jeg kan se på meg selv som, de føler jeg litt utdaterte nå, men de ble jo gjort for min del før. Men hvis vi skal takke med det som, ser litt, det som jeg ser nå fortsatt, det er for eksempel at hvis du er melaninrik og driver med egentlig pop, så blir du ofte satt i soul på en eller annen grunn. Ikke sant? Du har den nye soul-dronningen, du har den nye soul. Altså det blir bare, det blir som en, om det er avisene som gjør det, hvem er det som egentlig gjør det, hvordan starter det? Og så er det sånn, for artisten er det jo sånn, ok, takk, jeg fikk en pris, eller jeg ble utnevnt til noe, men så bare, det må du ikke være glad for, vet du, for det stigmatiserer deg og setter deg i en bås, og så bare sånn, oh my god, the confusion. Altså, bare for å forklare litt hva som foregår, jeg synes det er veldig vanskelig, også at det er noen det er forbeholdt å gjøre visse ting, men andre får ikke tilgang til den friheten. Så målet er jo, som jeg ser når du sier, hvem har ansvaret? Jeg ser på det som et fellesansvar. Derfor, hvorfor sitter Sansaya her i dag? Liksom? Hvorfor gjør jeg dette? Noen ganger tenker jeg bare, jeg har lyst til å grine, for jeg har lyst til å være i studio, jeg har lyst til å gjøre mer musikk. Og jeg gjør jo det også, men, ja, men jeg tror ikke folk skjønner hvor dette kommer fra. Dette her, dette er 100% på grunn av den frustrasjonen. Tenk på det, her sitter jeg nå, jeg har, og det har drevet meg frem til å skjønne at, ja, jeg kan ikke bare vente til at den forandringen skal komme ovenfra ned, eller noen skal skjønne det, jeg må fighte for det, og heldigvis er det mange som meg da, inkludert dere, og jeg føler at vi er liksom, vi har skjønt at her kan jeg kan gjøre noe, og jeg har fått også til det at jeg, først når jeg ble i Sansaya, så fikk jeg noen privilegier av det, ikke sant, at jeg kunne komme inn i et rom og si noe høyere enn jeg kunne som ukjent Sampada Sharma, ikke sant, så jeg tror disse forskjellene er veldig viktige å være bevisst på, men om du får den, får litt power, use it man, run with it, og det er basically det jeg sitter og gjør nå. Sette så stor pris på det. Jeg husker jeg var på, altså under Pride, så var det en foreleser, eller en journalist, som spurte en aktivist fra Russland. Hva var det som fikk deg til å ville bli aktivist? Hun hadde ikke noe valg. Det var liksom, det er ikke et valg i å bli aktivist. Du blir plassert i den rollen. Du har et ansvar å representere en hel gruppe. I dette landet dessverre så opplever man at man blir plassert. Du burde, og du burde si det, og du burde stå for det, og du får, altså, hvor er enkeltindividet? Får du lov til å beholde den?
Hva skjer med nasjonale selvtilliten vår? Hvorfor har vi ikke lov til å gjøre mer enn én ting? For jeg følte veldig på det når jeg vokste opp, var sånn her, at vi kunne bare gjøre én ting. Men jeg tenker nå at hei, vi må se at det norskskapende, hva som finnes i Norge av kultur, er mangfoldig som bare faen, liksom. Altså, vi har så mye, og jeg føler at det viktig at vi begynner å plukke opp på det, fordi da kan vi plutselig bli bedre enn alle de andre vi følte vi var litt under før, da, internasjonalt. Hallo, det her... Det her det skjer, the magic is being happened. Ja, egentlig, liksom når jeg ute og hører på ny musikk og på konserter og sånn, blir jeg bare sånn, shit, det helt rått, liksom. Resten av verden må vite om det her. Så ja. Og det jo, som du sier, alle har et ansvar her. Det går jo også i markedsføring, PR, det ikke bare artistene, det ikke bare prisene, det liksom hva slags strategier legger du for å fremme noen. Og så det jo så mange nyanser, og alle har jo et ansvar. Det. Spesielt av mennesker med definisjonsmakt, tenker jeg. Altså, du blir jo lett puttet i en bås av andre, ikke sant? Så kan du selvfølgelig også bruke det sånn som du er inne på, som sa, bruke det til en styrke, men også utvide den. Men ja, altså, du har jo sånn begrep som Oslo World, for eksempel, eller ikke Oslo World, men World Music. Altså all musikk som man ikke vet hvor man skal plassere man der, er veldig... Og så skal du liksom leve opp etter den stereotypen, eller den rollen du blir gitt. Så her er det bare jeg har det langt lerret å bleke. Jeg har 100%. Jeg har bare et konkret tips nå, som jeg tenker på, for det ble sagt tidlig ut, hvordan noen råd, ikke sant, om ikke bare for de som nå lytter nå, og føler sånn, hva kan jeg gjøre? Så er det sånn 100% finne ut, liksom, hva driver du med? Er du bildekunstner? Er du liksom, skriver du musikk sånn som meg? Komponerer du? Finn organisasjonen din, gå og snakk med dem. Representerer de deg? Hvor eksisterer de? Liksom kartlegg, finne ut liksom, hvor hører jeg til, og hva kan jeg få til der jeg er. Og så for de andre som fra organisasjonene, så er det er på tide. Dette her vil løfte hele organisasjonen, det vil hjelpe dere å levere bedre. Om det er firma, bransje, plateselskap, 100% dette handler om å øke verdien av selskapet og omdømmet. Ja. Vi har jo satt noen veldig tydelige intensjoner med endringsagentene, og hva vi har lyst til å gjøre. Har dere noen tanker rundt hva som blir de største utfordringene for oss, Johanna? Har du noen sånn... Jeg ser bare muligheter, jeg. Ja. Det er nødvendig arbeid, og det er godt gjort av Music Norway som setter det i gang og knytter folk sammen. Som kan lære av hverandre, og som kan åpne dører for andre igjen. Så jeg synes det bare er positivt. Veldig enig. Ja, Einar, føler det samme? Jeg trenger ikke å si noe, jeg da. Nei! Ok. Jeg tenker, nå har vi fått det. Keep the fire burning, tenker jeg. Hold gløden ved like. Essensielt å bruke tid som metode. Det blir veldig sånn, generelt sagt, men jeg mener virkelig det. Plei det trygge rommet. Pass på det trygge rommet. Det er veldig viktig. Det er der du får den der, du får informasjonen som du ikke vanligvis har tilgang til. Og den er veldig viktig, og den skal man respektere 110%, for det koster for folk å dele med seg. Så det skal vi være bevisst på. Men også det med organisasjoner. Altså det er så mange organisasjoner i Norge at det er helt sykt. Altså det finnes, så kan man tenke at det er kjedelig. Men jeg også har brukt en god del tid i organisasjonslivet. Og det er, man kan virkelig få til endring der. Da. Ja. Og jeg oppfatter mange som åpner til å høre og ville, så lenge du har tid og energi til å bruke på det, så finnes det muligheter til å skape reell endring innad i den norske strukturen. Det synes jeg var veldig viktig at NOPA tok meg på alvor når jeg kom med mine tanker og følelser og delte med det jeg syntes var vanskelig, så var det noen som hørte på meg, og det er det Music Norway gjør nå, det er det endringsagentene er, det er det trygge rommet, og det har veldig høy verdi. Amazing. Da har vi fått inn et par spørsmål som jeg tenkte vi kunne se på, og så begynner vi å nærme oss slutten. Men hadde vi sånn drømmespørsmål? Ja, men det kommer vi helt på slutten. Jeg tenkte vi tar spørsmål her, så er det en sånn cute ja, det er bra det. Silja spør om, sett fra et samisk synspunkt, så virker mangfoldsbegrepet noe ensidig fokusert og definert ut fra en østlandsbasert forståelse av dette begrepet. Hva tenker dere om det? Er det noen som har lyst til å svare her?
vi sitter jo her som fire Oslo-baserte, og jeg forstår, jeg tror jeg forstår hva det henvises til, og det var inne på det stedet med det med definisjonsmakt, hvem definerer det. Makta, mest stor brorparten av makta ligger jo i Oslo. Og det er et kjempeproblem, men også det der med stereotyper som jeg var inne på i sted, samisk musikk for eksempel. Da blir man også, sånn som jeg ser samisk musikk, så blir det ofte skapt ut fra Østlandsområdets eller etniske nordmenn sitt syn på hvordan samisk musikk og kultur er. Altså, vi hadde et åpent hus med samisk musikk, hvor jeg oppfattet at, sånn jeg perspektivte det, så klarte vi å skape et trygt rom, hvor man nettopp snakket om det at vi må ta det vi blir sett på av andre, og gjøre det til vårt eget. Og det er jeg tro på. Men at, hva skal man si, at... Jeg synes det er vanskelig, for østlandsarroganse kan veldig lett oppstå. Og så er jeg østlending selv. Og tenker altså det med kognitiv bias, jeg synes det er fantastisk å bo i Oslo og leve og virke her, men jeg ser jo det at det kan bli pulverisering, eller at det kan bli litt sånn ovenfra ned. Jeg vet ikke hvordan jeg skal svare klarere eller mer rundt det. Kan du bare ta, er det noen som kan ta det spørsmålet en gang til? Nå var det... Nei, sorry. Fordi bare nei, jo, nå, her er det. Ja, ok, så nå kommer det. Sett fra et samisk synspunkt, så virker mangfoldsbegrepet noe ensidig fokusert og definert ut fra en østlandsbasert forståelse av dette begrepet. Hva det, tenker dere om det? Jeg føler at selve begrepet er jo misforstått ofte, og når man, det er litt at når du går inn i rommet, så plutselig refererer folk til deg som mangfold, ikke sant? Du har ikke fått sjanse til å si noe. Jeg tenker på artikler, avisartikler, intervjuer, det blir plutselig veldig fokus på det, selv om du kanskje bare er der som utøver, eller du gjør noe annet, du er i et intervju. Så jeg tror det er litt at hele begrepet, det er det at folk må ha mer kompetanse her. Man må skjønne hva er det vi snakker om, og det komplekse her. Så jeg skjønner at det kan oppfattes sånn nå, for at vi sitter her og prater om det herfra. Men jeg tror det er derfor at det å åpne dette rommet må jo inkludere flere, selvfølgelig. Og nå, her har vi jo snakket om flerkulturelt, og vi har liksom fokusert kanskje også på melaninrik, tenker jeg på. Og liksom å ha det fokuset akkurat nå for dette, men... Samtidig så tror jeg det er viktig å være bevisst på hvorfor gjør vi det, og hvorfor og når vi trenger de andre, og helheten av hvor viktig det er faktisk, og at det trengs. Så, ja. Og det er mørk, mørk fortid med hvordan Norge har behandlet samer opp igjennom, det er grusomt. Ja. Så de stemmene er jo kjempeviktige å få inn, og få med. Absolutt. Ja. Da har jeg et spørsmål til her. Priyangika spør, dette har troa på at dere inkluderer eksterne med erfaringskompetanse og mangfoldskompetanse. Hvor ofte skal man evaluere tiltakene som iverksettes? Og for å avverge at det blir snakk, bare snakk, med langvarige strukturelle endringer? Noen, ja? Vi har satt igjen i forhold til endringsagentene, så har vi satt i gang et årshjul, hvor når dere møtes, at det er knyttet til styremøtene, sånn at Katrine kan ta det inn. Og at det formaliserer seg til konkrete prosjekter. Vi har et videoprosjekt på gang, vi har podcaster på gang, kanskje på lengre sikt et undervisningsprosjekt på gang, som vi gjerne snakker med andre organisasjoner om. Men jeg tenker også på, liksom, når Samsaya sier det hun sier med NOPA, sånn, så er det sånn, det er utrolig mange som tenker det på det samme tiltakene her nå, så det kunne også vært nyttig. Altså, vi har en organisasjon som har startet som heter INN, og handler om å få mangfold inn i kulturbransjen på generelt. Da. Altså at man, jeg har også fortsatt tro på det at man møtes og snakker, for jeg tror at ved å møtes og snakke så vil det etter hvert føre til endring, men det må også ha en struktur og bli satt i system for at det skal funke. Og det er det også inn i liksom, årsrapporter, inn i søknaden til Kulturdepartementet. Altså det må liksom snakkes, skrives om, handles rundt hele fjorda. Johanna? Ja, eller som sa jeg, sorry, jeg så ikke det. Altså, det er få det inn i
handlings, få det inn i strategi og handlingsplanen, få det inn i vedtekter, formål, bevisstgjør. Dette med mangfoldsperspektiv er viktig, for vi evaluerer jo hele tiden andre prosjekter vi gjør, men å få inn de perspektivene inn i de evalueringene, så det blir gjort konstant da, så blir det jo gjort hver gang vi har et arrangement som vi gjør, så evaluerer jo vi det, og nå har vi fått inn disse tankene også. Så da tenker vi med den hatten på, for å mangle på bedre ord her nå, men faktisk å tenke med det og tenke, hvem det vi når ut til? Nå ser vi alle her, og ha de faste spørsmålene også i når det en bra eller vellykket arrangement, for det jo det å knytte det til oppgaveløsning, rett og slett. Ja. Skal vi se, nå fikk jeg inn et spørsmål til fra Sveinung. Det er også viktig at indie-delen av bransjen bygger kompetanse på alle planer i musikkbransjen. Hva kan endringsagentene bidra til for å få opp flere sterke indie-aktører? Og etter dette spørsmålet så har jeg ikke tid til flere spørsmål, men ja, har vi noen tanker rundt dette? Hva tenker du, Vasa? Nei, altså jeg er jo veldig for å bygge opp en plattform hvor vi kan synliggjøre folk som ikke kanskje blir passer inn i disse boksene vi har laget opp gjennom årene. Og jobbe med å ha plattformer hvor det er gøy, og at det er litt sånn lavterskel da. Jeg har jo ikke noe erfaring med label og markedsføring på den måten utover det. Men at, ja, bygge opp den plattformen. Som en podcast, altså sånn Color Studios eller noe sånt da, jeg vet ikke. Ja. Jeg tror det å tillate folk å kunne være seg selv, hele seg selv, ikke bare alltid tenke sånn som å få høre at du kan ikke synge på det språket, eller du må ikke snakke om det der, for det er ingen som har opplevd det der. Det er ingen i Norge som skjønner hva du snakker om. Altså disse tingene her for eksempel, fra et indie-perspektiv da, så det å kunne være seg selv tillater jo flere til å kunne gjøre sin musikk og snakke ut sin stemme og sin historie. Det tror jeg også bidrar veldig når man tenker et indie, for det gir folk selvtillit å kunne kjøre på da, i sitt sound, og ikke hele tiden tenke at jeg må tilpasse meg til noe som allerede eksisterer. Men bare for hva kan endringsagentene bidra til å få opp flere sterke indie-aktører? Så jeg tror det første jeg tenker på, det bidrar jo til at folk tør å være seg selv og tør å gå den veien, for det er det du må gjøre også som indie. Du må tørre å stå på egne bein og ikke kanskje tilpasse deg så enormt da, til det som allerede eksisterer. Og det, sånn, det vi jobber med helt konkret også innen de endringsagentene er jo også å vise musikken som en mulig yrkesvei. Altså styrke. Sånn, i samtale med dere i endringsagentene, så har det også dukket opp også presse hjemmefra, ikke sant? Altså det med du må bli advokat, lege, ingeniør eller noe trygt noe, men også tørre, altså vise til at dette er en bransje hvor det finnes muligheter da. Det er selvfølgelig har gitt litt utfordringer med tanke på pandemien og at en bransje ligger, vi ser rundt oss det er en bransje som ligger brakk, men også vise til at ja, dette er også en vei. Ja, fordi det, og det har vi snakket om. Og liksom påvirke våre foreldre da, eller generasjonene før oss. Og det er jo noen som har klart å finne vei, ikke sant? Selv om de ikke fikk være med på alle de typiske plattformene, så klarte de å få seg en fanskare i et annet land, kanskje til og med, eller sånn, ikke sant? Så klarer de å snakke og klarer å... Så der er det jo en sånn navigeringsmønster som er veldig viktig å legge merke til, men hvis ikke vi gir rom for det i miljøene våre, så ser vi jo ikke det navigeringsmønstret. Så gi motstand som drivkraft er enormt kraftig. Ja. Da er vi ferdige med spørsmålene. Da har vi det, eller de spørsmålene da. Nå er jo det artige. Deres villeste drøm for Musikk Norge. Og da bare feel free, ikke føl deg begrenset på noen måte. Johanna, vi starter med deg. Ja, det er jo en drøm, men jeg vil ikke si at det er en bildrøm, for da skjer det jo ikke. Men at alle skal kunne se en representasjon av seg selv i Musikk i Norge, egentlig. I alle ledd og lag og kriker og kroker. Så at alle skal kunne se seg selv, rett og slett. Spesielt med tanke på de yngre som ja, går på barneskolen da, og lurer på hva de skal drive med. At de skal kunne se seg selv. Og det gjelder
det gjelder alle, ikke bare etnisitet, men ja, som jeg nevnte i stad, legning, kjønn, aldersgrupper, etc. Som sa jeg som artist. Ja. Det er jo veldig mye av det samme som Johanna sier, men jeg tenker også at jeg vil at man ikke skal måtte bli, at man skal kunne komme inn i et rom og bare snakke og fortelle sin egen verden, synge sine egne sanger, og at det ikke skal alltid måtte være så mye mer enn det. At det faktisk er det som får plassen, i stedet for alt det politiske rundt. Da. At det skal være en mulighet for alle, at alle skal få den friheten. Samtidig så tenker jeg at det er kjempeviktig at flere av oss får denne her mangfoldsperspektivet inn, at vi ser og kan skape muligheter til andre. Så jeg drømmer om en verden der vi ikke trenger kvotering, og der vi ikke trenger å sitte på denne måten og jobbe med dette, men å løse andre ting da. Kanskje finne ut det neste hooket på den fete låten. Einar? Jeg vil ha svenske tilstander i Norge. At norsk musikk og norsk musikkbransje blir så fet at den går ut i all verden i enda større grad enn det gjør i dag. Og at jeg klarer ikke engang å, liksom, jeg har tenkt på musikken, hvis vi klarer å jobbe mer mangfoldig, så klarer jeg ikke, altså, jeg klarer ikke å tenke den musikken engang, men jeg har en sånn idé om hvordan den kan høres ut, eller hvordan vi kan rykke fram som en bransje, da. I Norge og utenfor Norges grenser, for vi har en sykt god mulighet til å ta tak i det her og bare få til svenske tilstander. Sånn sa jeg. Ja, jeg vil bare si sånn at hallo, det er i Kultur-Norge vi kan vise, gi Norge selvtilliten. For jeg føler at der andre er usikre, så bare dette, we got this, liksom. Det er nettopp det. Vi kan gå fram og bare vise at we got this. Ikke uro dere, liksom. Dette fikser vi. Ja. Her, ja. Ja. Hva med deg, Rosa? Du, vet du hva? Jeg... Det er jo det dere sier. Det har vært veldig gøy, som Sara sier, liksom at du blir ikke plassert, at du kan på en måte bare jobbe kreativt med faget ditt, som det er DJing, produsering, events. Jeg elsker jo, har studert i London og har, altså ser hvor mye lengre de har kommet med hvordan de setter opp ting, og opplever at Norge har en del å ta tak der, med de opplevelsene rundt det også, i konsert og det visuelle og cultural, ja. Jeg også har et håp om at vi kan jobbe litt mer abstrakt også, at vi ikke har så, det kommer kulturbransjen, så det er film og serier, at det må det være så bokstavlig. Kan vi gå videre fra stereotyper? Kan vi, altså du ser, altså jeg har jo, er jo andre generasjons iraner, og liksom, de har jo levd i sensur, og filmen som blir skapt ut av de, jeg vet ikke, det er en kreativitet som skjer, og den vet jeg ikke om skjer her helt ennå. Og jeg vet ikke, jeg håper at vi kan komme dit, hvor vi kan faktisk skape noe nyskapende som er stimulerende, som kan mate sjel og kropp og alt. For kunst og kultur er jo så viktig, og det ser vi jo at dessverre nå mister litt støtte. Sånn politiske landskapet og alt det der. Så nei, jeg har mange håp og drømmer. Hvis dere ikke har noe mer å tilføye nå, super, tusen takk for denne praten. Tusen hjertelig takk. Tusen takk. Takk. Takk for meg. Og så stopper jeg. Jeg vet ikke.